Hei, velkommen. Jeg heter Mathilde, og i dag er første dag av SpillExpo. Jeg er Bombshell Supergirl, og Rine, som vi kan se nå, låner mitt LST-kostyme. Så vi ses på SpillExpo! Woo! Dag 3 av SpillExpo. Den her vil... Den bare splitter seg. Hva skal jeg gjøre? Jeg må se om jeg liker noe. Vi ses på kommet. Jeg har så vondt i magen. Jeg er så sliten. Jeg er kvalm. Jeg har vondt i hodet.